Jeg har fått tilsendt en haug av så små vindturbiner som jeg skal måle drag. Jeg har valgt spesialisering energi- og prosessteknikk og hovedprofil strømningsteknikk. Jeg har alltid vært veldig interessert i realfag, og derfor føltes det veldig naturlig å skulle gå sivilingeniør på NTNU. Så har jeg alltid vært ganske interessert i energibransjen, og derfor føltes det veldig naturlig å velge energi og miljø. Og jeg synes det var veldig spennende at de fokuserte så mye på fornybar energi, og på kanskje hele bildet rundt energibransjen, både produksjon og hvordan det blir overført og hvordan det blir brukt. Så valgte jeg videre å gå strømningsteknikk, fordi jeg synes fluidmekanikk og termodynamikk var de gøyeste fagene i løpet av de første to årene. Og jeg hadde veldig lyst til å fordype meg videre i den retningen. Og i tillegg så jeg for meg at jeg kunne åpne opp for muligheten for å jobbe med vannkraft og vindkraft. Og det er det jeg interesserer meg aller mest for. Nei, oppgaven min går ut på at jeg har fått tilsendt en haug av så små vindturbiner, som tre av de står inne i tunnelen bak meg her nå. Og jeg skal måle drag på de, som vil si at jeg skal måle hvor mye kraft som blir dystet på de ved ulike vindhastigheter. Og målet med det er at jeg skal lage en sånn disk som dette, som man lærer om i aerodynamikk, som heter en actuator disk. Og jeg skal prøve, det er en slags forenkling av vindmøller, så jeg skal lage en slik disk som har de samme egenskapene, og altså da den samme dragen som de små vindmøllene bak meg. Og hvis jeg forhåpentligvis får til det, så skal jeg lage 100 av disse her, og sette de opp i den store vindtunnelen oppe, og se på hvordan vinden beveger seg foran de, og mellom de, og bak de, og både da se på hastighetsprofiler, trykk, temperatur og lignende. Og så skal vi sammenligne da disse her med de små vindturbinene. Og forhåpentligvis så finner vi ut at disse kan fungere som en slags forenkling.